Førstegradsligning. Vi skal her se på et eksempel på en førstegradsligning hentet fra økonomiverden, nærmere bestemt makroøkonomi. Og i det faget vil dere lære om at generalbudsjettligninger kan være gitt på en sånn form. Og dette her er en førstegradsligning, for vi ser det at alle variablene er opphøyd i første. Og når variablene er opphøyd i første, da skriver vi ikke eneren opp i eksponenten her. Da bare skriver det sånn som dette. Hvis vi ser på en spesifikk modell, den såkalte ISLM-modellen, som dere vil lære mer om i makroøkonomi, så er den i vårt tilfelle her gitt ved disse uttrykkene. Altså at konsumentfunksjonen C er gitt ved dette uttrykket, og eksportfunksjonen X er gitt ved dette uttrykket. Da er vår oppgave her å finne et eksplisitt uttrykk for R, og eksplisitt uttrykk for R betyr i vårt tilfelle å finne R alene. Legg merke til at den X-en her varierer med R, og den C-en her varierer med R. Det betyr at når vi substituerer, altså setter inn for C her, så kommer det en R inn i bildet her nå, og når vi setter inn for eksporten X, så får vi også en R inn i bildet her. Og når vi da skal finne et eksplisitt uttrykk for R, altså R alene, så må vi flytte alle R-ene over på ene siden og løse med R alene. La oss se litt nærmere på det. Så her tar vi altså konsumentfunksjonen, denne, og setter inn her. Så tar vi eksportfunksjonen, denne, og setter inn her. Da får vi. R er lik, og i stedet for C så setter vi inn dette altså. Vi kan bare skrive det opp først. C pluss I pluss G pluss X. Det er lik. Så setter vi inn for C-en og for. C0 pluss lille c parentes R minus T pluss I pluss G pluss X-en, som gitt ved dette uttrykket. X0 minus B. Så ganger vi ut det her, altså den C-en her skal både ganges med R og med T. Og da får vi C0 pluss C gange R minus C gange T pluss I pluss G pluss X0 minus B gange R. Da ser vi at både venstresiden og høyresiden inneholder R. Men siden vi skal finne R alene, så ønsker vi å samle alle R-ene på en side. For eksempel flytte den over på venstre, og det samme med den. For å få alle R-ene på den ene siden, og da får vi. Først så har vi den R-en vi hadde fra før, så flytter vi over denne og får minus C gange R. Flytter vi over denne, og der står det minus foran, og da får vi pluss, pluss B gange R, er lik. Og så er det det som vi fortsatt har da på den siden her, som blir C0. Den har vi flyttet over, minus lille CT. Og så pluss resten her, som er IGX0, pluss I, G, X0, og denne er flyttet over. Det vi nå gjør er å si at her har vi en R i alle de tre ledda. Og da kan vi faktorisere. Og for å gjøre det litt enklere for oss, så kan vi se på det her som 1 gange R. Og når vi da faktoriserer, så kan vi flytte den ut som felles faktor, og den, og får R utenfor, og så en parentes. Og da får vi 1 minus lille c pluss lille b er lik c0 minus ct pluss i pluss g pluss x0. Da ser vi her at for å være sikre på at dette er riktig, så kan vi gå baklengs og ta at r gange 1 er r, r gange minus c er minus cr, og r gange pluss b er pluss br. Så det var riktig faktorisering. Deretter
Så kan vi nå få vekk det parentesleddet der, og da deler vi på begge sider med den parentesen. Altså 1 minus c pluss b, 1 minus c pluss b. Fordelen med det er at da kan du stryke den med den, og vi da oppnått det vi ville, nemlig å ha r alene. For da får vi det at det her kun er lik r, altså en stor parentes, c0 minus lille ct pluss i pluss g pluss x0, 1 minus c pluss b. Da har vi løst oppgaven og funnet r alene, for på venstre side her så har vi kun en r, og på høyre side her så har vi ingen r, men alt annet. Så en liten kommentar. Vi kan skrive om den ligningen her på følgende måte, at det her er det samme som 1 delt på 1 minus c pluss b, multiplisert med, og da hele dyret der, nemlig c0 minus lille ct pluss i pluss g pluss x0. Det økonomene gjør nå, da tar de om å definere hele det dyret der, altså 1 over det der, og kaller det der for m. Og m står alltid for inntektsmultiplikator. Og med den definisjonen så kan vi skrive det her som m gange c0 minus lille ct pluss i pluss g pluss x0, hvor altså vi har definert at m er lik 1 delt på 1 minus c pluss b. Dette er den formen som makroøkonomene ofte skriver generalbudsjettligninger på, og der den m-en der, multiplikatoren, eller inntektsmultiplikatoren, er en faktor som står foran hele det uttrykket her. Så nå har vi altså løst generalbudsjettligninger med hensyn på r eksplisitt, med denne ISLM-modellen, og dette er svaret, der vi har introdusert den m-en her, som kalles inntektsmultiplikator.